Ja, nå har vi en gjeng på vei for å ut på fjorden, ut på Friafjorden, for å se om vi får tatt noen av de cachene som eierne har lagt ut med båt, eller som ligger på holmer og øyer der. Pluss kanskje litt opp I liene, de bratte liene I Friafjorden. Der, I dag det faktisk Åja som sjåfør, og så har vi dynamik, du her dynamik? Yes. Ja. Og så har vi en delen av kastet igjen. Og så tror jeg bobilmannen sitter bak meg et sted, du der? Jo da, jeg her, vet du. Vi ser deg ikke. Ser du meg ikke? Jo da, jeg her. Der var det, oi sånn. Du kjører litt vilt, kjæringen min. Og så her vei I Jarum da. Skal vi se hvordan det tar I vei da. Hei da. Nei, vi nære den båten vi skal med. Frem, ja. Det litt høyt å komme opp, men de har jo med litt teleskopstenger, så vi skal få det til. Her vi med den bitte lille båten til Eivind. Det da Arl Apalnes, og fruen med I dag, som foreløpig mugler. Bare henger ved vestene her, for det ikke nødvendig å ha på vestene I denne, for den jo over de 8 meterne som påkrevd. Så alt under 8 meter, da må du ha på vest. De drukner, men de over, de drukner ikke. Ja, det riktig. Han liker tydeligvis sin. Nå har vi litt å flytte på. Ja, det det. Så kan jeg holde meg fast I deg, så flytter vi mye bedre. Ja, altså har vi sånne blåser foran som vi kan hive ut. Da vi på vei ut I Eidangerfjorden, tøffere ut, og det, vi skal sette retningen mot Friafjorden og ta et par av Pål sine, forhåpentligvis litt vanskelig, kanskje der først. Nei, så da må jeg koste det. Brede kirke der, da gamle drevingsbrad og ser tårnet på. Og innseiling at det Brevik har du rett rundt åpen der. Åha, den der ulten. Da ser dere strømmen I her sånn. Ja. Nå vi nede I 15 grader. Det må jo kose seg. Ja, dette livet. Nå koser vi oss. Vi koser oss I Grenland. Yes. Nå stopper jeg her, så er det oppe og klatre igjen. Men altså, vi kan godt ha den der, og så henger vi ut et tau, og så rappellerer vi ned I båten som ligger under. Yes. Det går, vet du. Ja. Bare slipper oss å krabbe opp. Det går greit. Ja, de fantaserer om en T5, kanskje, oppi den lille brua vår her nå. 50 år siden. Og der satt en kjæring I sånn snettkapskjorte. Stoppet rett til siden av meg. Den 4,5, ganske fint. Ring 5. Og den skal vi hitte nå og prøve oss på. Se om vi finner den. På fjellhylla hente på den. Så fint I helga, høyt opp skal du ha det. Ja, jeg tror ikke du skal så høyt. Jeg gjør det ikke, så vi henter den igjen. Hender på den andre. Ha det, Jørn! Nå reiser vi! Ha det! Det var en annen! Nå har vi tatt den første til Pål langs Friefjorden. Skal vi til den som heter Friefjorden 1. Det også en ny, så vi ser hvor den ligger den da, om vi får tak I den. Ja, det ser ut som det på den andre siden av det utfjellet der. Kan det være den der lille båten som borte på vika der, tror jeg? Her hintet magnetisk. I et steinur med bare trær. Det blir fint. Hvor mange meter vi unna nå? 14. Vi må I land på den der lille der. Ja.
Jørn, vil dere prøve dere der, se her først, eller det er lettere å komme i land der? Og det, jeg tror Pål er gæren også, men jeg tror ikke han er så gæren. Hopp og sprett. Snu ræva til Jørn, så kommer du lettere. Skal jeg prøve å gå i land der, eller? Ja, nå skal du gå i land. Ja, men kommer du opp i der, da? Jørn han klatrer opp til toppen. Ja, det er nå en interessant sak. Den skal være magnetisk ifølge cache-eieren. Inni her så er det vel alt annet enn magnetisk. Det er utrolig mye svære krokete trær og svære steiner og helt tatt. Ingenting å finne. Nei, det har vi ikke. Jeg er ikke sikker på at jeg finner. Jeg synes jeg klarer å holde så bare går lengst mulig på. Her er den! Ja, kom her. Det er den mannen min! Det er steik! Det er ekstremt fort! Pål! Den var magnetisk! Den var magnetisk, ja! Her var vi på nippet å gi opp. Vi har landet et par stykker av oss, og vi har vært klin oppe i fjellveggen her. Men det gikk bra, vi fant den til slutt. Lite petrør, bra gjemt, fult gjemt. Nå har den funnet. Ut! Hjelpe vårt! Hva har du gjort ditt i da? Det var din jobb. Snakker om sirkus. Husker jeg jo. Geocaching. Kommer en liten båt, og så lurer nok på hva vi gjør. Ja, jeg fikk meg over på feil plass, har du. Sirkus. Ja, ja. Ja, den tok vi. Nå er vi ved Norge fritt. Rett opp der. Der ligger en av de mest ekstreme cachene i Telemark. Og så ligger den... Noen har tatt den nedjente. Jeg selv og Jan XT55, vi tok den i tau fra toppen, 4 år ned. Største problem var å komme opp, og det er nok, har du nedjente, så er vel det største problemet å komme ned igjen på en trygg måte. Nå driver de og spekulerer om de skal prøve seg, de som er her nå i båten eller ei. Ja, Karl-Anne, skal du opp? Hadde vært fryktelig moro da. Men er det den som ligger der og blinker på nedsida der, eller? Nei. Hvis du blinker der, da? Nei, det er en forsovet en grei båt. Ikke en sånne ting som kan bli våt. Er det da vi skal sette oss bak på? Hvor er det vi går landet da? Vil du gå land rett frem, eller? Nei, jeg går rett frem. Kom og stand her. Nei, rett nå. Gå opp langt til der. Ja, gå opp der. Ja. Ja. De gønne har det gått. Da er det opphengig rundt der, sånn som er litt. Da strømmer det fattende seg som er kultverket. Det Karl-Anne gjør nå, det er sport på høyt plan. Nei, du er... Ja, den der, den... Den skal ikke snakke om høydeskrekk, iallfall. Nei, det er vi ikke verdt! På grensa, men... Ja, men... Da skal jeg skrive opp deg også, da! Ja, gjør det da! Du skal ikke skyve ifra, han klarer å rykke han.
Det bra, altså. Det imponerende. Det var ikke så bratt. Det skrår mer enn det ser ut som. Det vel sikkert, skal vi tippe, 70-75 grader. Men ifølge kvinnelige delen av kastet, da, så det ikke så bra som det ser ut. Det. Hva ser du, Eivind? Nei, det ikke det. Det helt kurant. Men litt spennstig, litt høyt. Det dirrer litt i beina når du oppe i det. Nå har vi rota vars bort på en av Arøyene, tror jeg der, vi i hvert fall i Vestfold. Vi skal prøve å finne en cache som heter Vikingbordet. Den har ikke vært funnet siden 2014. Så da skal jeg og et par av jentene se om vi kan finne den. Vi må klatre litt. Hva sa du nå? Den ble ikke funnet i fjor. Men de som var her i 14 fant den. Ja, så det en ensom cache. Vi trenger et funn, da. Ja. Jeg finner den, men jeg skal bare leite litt til. Ikke si noe, da. Skal de få leite litt til. Her er hintet fjellkløft, og det bare fjellkløfter her. Hva sa du? Det ikke 25 på den ensomme vi lukket? Jo. Så du trenger ikke egentlig en ensom? Nei, jeg har mer enn nok. Ja. Trenger du en ensom, eller karnene? Sånn som den? Nei, du fant du. Så bra. Var den helt ensom oppi der, eller? De kommer nok til å logge den. Ja, vi logger. Det noen som synes det fryktelig moro, Erte. Men hva er det som er fryktelig? Nå er det vel et kvarter siden du fant den her, tenkte jeg. Nå har jeg sett sånn nisse. Hva skal vi gjøre med sånne også? Hiver ut. Stora, stora. Det er Heike. Fikk dere følte jeg stien slik der i stedet? Jeg fikk flat. Ser jeg det? Ordentlig dekker veldig kort. Det er noen dager det er ganske stritt å være geocacher, sånn som i dag. Ja, ja. Ja, men nå har vi kommet til dagens siste, og den såkalte irriterende saken. Og dette skal jo bli spennende å finne ut av. Egentlig et sted hvor du helst ikke skal gå i land, da. Men... Det er jo litt gøy, da. Land og land. Land og land. Det er relativt, da. Hva skal vi slite med? Er det en sånn... Det er irriterende, da. Ja. Det heter irriterende, kanskje, da. Du har det greit der. Det er fine folk å være på tur med. Nå har de satt meg i land. Nå har de satt meg i land på en bøye, eller hva det er for noe midtskjærs her. Kan vi prøve å få noen bord igjen? Det blir verre, tenker jeg. Det blir verre. Hopp! Ja, han driver oss der. Jeg trivs best i røpne landskap. Fullt bakover! Fullt bakover! Bjørn henger på. Moro! Så er han irriterende i boks. Ja, da er han i boks. Det var litt kjedelig at ingen var på toppen, da. Ja. Kunne du ikke krabbe opp og satt på toppen? Sveisen bra? Ja. Jeg ser sveisen at det ser ut som en lykketroll. Ja, da vi tilbake etter en super vellykka tur. Var det bra, dere? Yes! Yes! Kjempebra. Ja. Og du også, ja. Var det bra? Ja!